I nesten to år har hun ligget ved kai her I Tyskland. Det går mot slutten for SS Norway. Om få dager skal hun slepes til en uviss fremtid I Malaysia. Okay, if you can go down there, fine. Håkon Gangdal kaptein på det som en gang var Amerikabåten France, kjent for sin eleganse. Det en av skyttene som vi har ombord her, som var for de som hadde mye penger. Og dette her helt originalt, så her må man sette seg ned her, så må man sitte med respekt, vet du. Det jo alt med seg flott skinn oppå her. Og... Men båtereisene til Amerika tok slutt. Skipet ble solgt til Norge. Verden I dag, de kan alt for alle råd til å bygge noe lignende. Stille I teateret. Barene tomme, slik har hun ligget I to år. Det jo et trist syn. Det jo et trist syn, ja, ja. Her skulle jo være vann I bassenget og unger og folk som ligger og soler seg og leker seg I bassenget og alt sånne ting. Og så ligger du her helt dødt. For kaptein Gangdal ble ikke den siste seilasen slik han hoppet. Nå reiser han hjem til kona for godt etter 35 år til sjøs. Skipet taues nå til Malaysia. Kanskje seiler hun aldri igjen for egen maskin. Men på broa, der ligger fortsatt kartet over de karibiske øyer. Om ikke at det var der, så har jeg innerst inne en tro på at hun vil seile igjen. Hun bare mye for vakker til å gjøre noe annet med. Thank you.
Bächle, bitte zur Backbord-Lotsenpforte. Herr Bächle, bitte zur Backbord-Lotsenpforte. Here she comes. The old SS France. Making her last trip from Bremerhaven to an uncertain future in Singapore. Amazing, but passing as we're coming back. Tiny. Thank you.